Gode landsmøte. Kvinner er ofte kvinner verst. Det tror jeg alle damer har opplevd på ulikt vis. Fordommene kommer lett til syne når kvinner gjør utradisjonelle valg. Det er sjelden et problem når småbarnsfaren er aktiv i lag og foreninger, har en viktig stilling, må jobbe overtid eller er vekk på anlegg i 14 dager. Vi småbarnsmødre som er litt annerledes, vi får alltid spørsmålet: hvordan greier du dette med små unger og alt? En får tilleggsbelastninger med å ha tatt det utradisjonelle valget. Og mellom linjene så ligger ofte spørsmålet om en er like god mor som de som velger det tradisjonelle. Motsatsen til denne ofte skjulte kritikken mange damer møter er den moderne mannen, som stiller opp i heimen, tar mer pappapermisjon enn han må, og offrer seg når mor gjør karriere. Han bærer vi rundt på gullstolen og forteller han hvor fantastisk han er. Samtidig skuler vi litt bort på kona og tenker vårt. Det er ikke tilfeldig at menn tjener langt mer enn kvinner, og i samme jobb. At det fremdeles er kvinner som tar hovedtyngda av omsorgsarbeid i familiene, og at det er flest kvinner som er minstepensjonister. Fremdeles er det flest menn som er i de fleste lederposisjoner. Det er grunnleggende strukturer i samfunnet som opprettholder denne skjevheten, og vi er ikke kommet langt nok i likestillingsarbeidet når det er slik. Politikken er fremdeles en mannsbastion. Derfor er jeg glad at vi i Senterpartiet har en aktiv kvinneorganisasjon. Senterkvinner gir kvinne og kvinnepolitikk en ekstra arena. For mange er det å være en del av Senterkvinnene viktig politisk påfyll, kunnskapsarena, en sosial arena som gir engasjement, motivasjon og kraft til å fortsette i krevende verv i lokalpolitikken. Senterkvinner gjør et viktig arbeid med å bygge nettverk som gjør folk tryggere i det politiske arbeidet, dyktigere å få fram kvinnelige politikere på alle nivå. Senterkvinner bredder ut partiet, skaper en politisk kraft som ellers ikke hadde funnes. Vi sørger for politikkutvikling og i sum et grønnere og mer moderne parti. Det styrker hele partiet at vi i høst arrangerte konferansen Grønn inspirasjon, som var åpen for alle medlemmer. Vi samlet 80 deltakere fra hele landet. Flere var nyinnmeldte. Mange trodde arrangementet hadde eksistert i årevis. Det har vi Senterkvinner tenkt at det skal gjøre. Jeg har stor respekt for de kvinner i partiet som ikke ser behovet for, eller som selv ikke ønsker å bidra i Senterkvinnene. Men når mange kvinner i partiet ser på Senterkvinnene som en nyttig og god arena for politisk engasjement, så ber jeg om at de kvinnene blir møtt med den samme respekten. Vi jobber for den samme saken, et sterkest mulig Senterparti med grønne verdier i fokus. Det at vi har flere arenaer i partiet der det blir diskutert politikk, kan umulig være feil. Det at vi bidrar til å løfte fram flere kvinner som en ressurs for partiet, kan umulig være feil. Jeg skal innrømme at jeg brukte noen år på å forstå hvor viktig Senterkvinner faktisk er. Men da jeg selv fikk et høyt politisk verv som 22-åring, så fikk jeg også se en del av politikkens bakside. Som fylkesvaraordfører i Sør-Trøndelag så jeg raskt verdien av å ha egne kvinnenettverk. Gutteklubben Grei møtte jeg, både blant politikere og ellers, og det er ikke alltid veldig synlig. Jeg har vært vertskap for en middag der to menn på bordet mitt begynte å snakke om døtrene sine, som var i en sånn kritisk alder. Det kom etter hvert fram at døtrene var på min alder. Det er ikke bare lett å sette seg i respekt og bli lyttet til i slike forsamlinger, og de uformelle nettverkene og posisjonene har mye mer å si enn en ofte tror. Halvt minutt igjen. Det er viktigere enn noen gang at kvinnetema og likestilling blir diskutert i det offentlige rom. Spesielt med dagens blå-blå regjering, kombinert med en oppvekstende generasjon, der mange tar alle rettigheter for gitt og tror at politiske kampene er kjempet en gang for alle. Likestilling er for viktig til at vi kan gjøre det til en senterkvinnesak. Det handler om hva slags samfunn vi vil ha, hvordan samfunnet vårt skal fungere, hva slags muligheter ungene våre skal ha når de vokser opp. Skal vi lykkes, så må likestillingsspørsmål integreres i alle politikkområder, og vi som politikere må alltid stille oss spørsmålet: fremmer dette et mer likestilt samfunn?